Er det riktig av meg å anta at vi har kommet til Lille Jylland Ost? Ja, det stemmer. Ja. Ja, kan jeg hjelpe dere nå? Vi var nettopp ferdig med å stenge. Ja, dette er ostebutikken som Hansen eier, ikke sant? Ja, stemmer det. Og hun er her fortsatt? Nei. Du vet ikke hvor hun er ennå, tilfelligvis? Nei. Da får du og jeg finne ut av det sammen, da. Du skjønner, jeg på jakt etter en veldig spesiell ost, som jeg tror Hansen har liggende her et eller annet sted. Vel? Men aller først, så har jeg alltid hatt lyst til å smake på litt ost. Kan ikke du fortelle meg litt om den der? Det er alpeost. Ja, den der da? Grier. Det er den vi har mest av inne akkurat nå. Ganske sterk i smaken. Ok. Ja, nå får jeg nesten smake litt av den, da. Ja. Hvor mye? Ja, jeg vet at du er i ferd med å stenge og sånn, men jeg må nesten be om å få smake produktet før jeg kjøper. Ja, hvis det ikke er for mye å be om, da, selvfølgelig. Selv sagt. Det er en veldig spennende butikk, dette her, da. Altså, man skulle jo ikke tro det var her man dro for å få tak i dyr ost, da. Det minner liksom ikke om de andre ostebutikkene man finner rundt omkring, da. Men her er den. Hvor lenge er det du har jobbet her? Amalie. Ikke veldig lenge. Par måneder, maks. Ja. Så du er helt ny i denne verden her, altså? Eller du kjenner kanskje til den fra før, men på en annen måte enn det å jobbe i butikk? Helt ny. Prøver bare å hjelpe litt til rundt her. Mange takk. Ja, vær så snill. Sett deg ned. Jeg står, ellers takk. Men det er jo så hyggelig når en forhandler setter seg ned med kunden og han skal prøvesmake produktet deres. Syns ikke du? Jeg foretrekker heller å stå klar i tilfelle du ikke skulle like osten, slik at jeg eventuelt kan hente en ny igjen. Ok. Nei, mamma. Dette var ikke det jeg hadde håpet. Jon! Kan ikke du sette deg ned her og smake litt på denne osten og si hva du syns? Hva syns du? Personlig foretrekker jeg den italienske versjonen bedre. Ja. Ja, jeg tror vi er nødt til å prøve litt andre oster, ja. Ja, hvis du har flere å by på, da, selvfølgelig. Så klart. Ja, beklager, jeg har jo ikke manerer. Navnet mitt er Terje, og dette er partneren min, Jon. Vi kom bare innom for å hilse på Hansen, skjønner du? Ja, nå som du har hentet smaksprøven til oss, så kan du vel slå deg ned. Så, Amalie. Grunnen til at vi er her i dag, er fordi vi tidligere gjorde en handel med Hansen. Men så mangler vi fortsatt noen varer, da, kan du si. Ja, hva slags type handel ville det ha vært? En liten svartebørshandel. Ja, helt under radaren selvfølgelig, da. Og vi leverer alltid det vi skal, men denne gangen så gjorde ikke Hansen det. Så vi så oss nødt til å hente betalingen personlig. Ok, hva enn dere er her for, så kan jeg love dere at jeg ikke vet hvor Hansen er. Ja. Syns du virkelig at dette virker som en reell ostebutikk? Hva mener du? Ja, dere har all den osten her, og kassasystem, og bord og stoler til kunder. Og... Tror du på dette her? Hvorfor skulle jeg ikke ha trodd på det? Det har vært mange kunder innom. Altså, jeg beklager, men
jeg må nesten bedre må gå, for vi må... Caso Marzo. Hæ? Caso Marzo en ost laget med sauemelk. Når dere har en spesiell type osteflue, legger eggene sine i den. Etter cirka 40 døgn så den full av larver. Ja, og det disse larvene som gir den den guddommelige smaken. Caso Marzo blir laget på Sardinia og forblir der. Du får ikke kjøpt den noen steder. Den har vært enorme summer hvis du kan få tak i den. Du kjenner til den, du? Ja. Man skulle ikke tro det, men denne osteverdenen her har faktisk en helt enorm verdi. Margareci Sir, serbisk ost, går for 5000 kroner på svarte markedet. Jeg fikk en 350 kilo forrige uke. Ja, som du sikkert har skjønt, Amalie, så har ikke partneren min Jon og jeg helt vanlige jobber. Vi jobber litt under radaren. Ta på oss private oppdrag for private aktører og... Ja, du skjønner greia. Men det vi aller best på, det å finne verdien i de rareste ting. Sånn som for eksempel ost. Og det har seg nemlig slik, kjære Amalie, at du med dine to små ben sitter på en liten gullgruve. Du klar over hvor mye penger som dette huset her? Nei. Det tror jeg du gjør. Dette en ostebutikk. Dette en front. Hansen hvitevasker penger ved hjelp av ost. Hva gjør han der ute? Jeg har ikke gjort noe. Kan du bare, please, ikke skade? Fortell meg hvor Hansen Jeg vet ikke hva du tror, men jeg har... Men du vet hva Caso Marzo Ja. Du fortalte meg i stad at du kunne ha jobbet der et par måneder. At du bare hjelper litt til. Og det da det skurrer litt for meg, Amalie. Og det som virkelig får meg til å lure, det hvordan Hansen skal ha fått tak i denne osten, og så velger å lagre den her helt sårbart sammen med stakkarslig lille deg, og så bare stikker. Fortell meg hvor du har gjemt den. Hvis jeg forteller deg hvor Hansen lar du osten være. Ok. Hun dro til Ullås. Et ysteri. Du, i dag har vi fått klarhet i en hel del, Amalie. Ja, selvfølgelig det mange andre ubesvarte spørsmål, men vi dessverre nødt til å komme oss opp på året. Er det fint, eller? Ja. Nei, da kan vi to bare gjøre opp, så skal vi komme oss vekk herfra. Jon? Jeg har gode nyheter. Vi tar med oss osten med en gang. Yes. Men da gjenstår det bare for oss å komme oss her. Skyt den, jævlig!